Så du er den eneste gutten i klassen. Hvis du virkelig liker isdans, hvorfor ikke ta spranget? Nå er det kommet. Valget tar du nå. Skal du ta spranget, eller snu deg og gå? Isen under deg speiler seg så blank. Hele kroppen dirrer, gir deg hjertebank. Men du må bare hoppe i, slippe all din tvil. Hoppe i, når det er alt du vil. La dem si det de vil si. Du er den du helst ville bli. Jeg er med. Utmerket. Velkommen i klassen, Hugo. En høy piruett, det er som du kan fly. For du ga det en sjanse, og det gjør deg kry. Derfor må du hoppe i, slippe av din tvil. Hoppe i, for det er det du vil. Du får vise av.